Interactive Norway distributør av smart sine produkter i Norge. Vi skal nå presentere hvordan du kan bruke Mixed Reality-programvaren sammen med dokumentkamera og kuben for å styre og zoome 3D-objekter. For å få god kontrast mellom kuben og bakgrunnen, kan du skrive ut en hvit bakgrunn. Sett dokumentkamera opp på arket, slik at dokumentkamera dekker det mørke, avlange feltet. Dra så opp den nederste armen slik at den står i 90 grader. Dra så opp den øverste armen så langt du får den, og sett linsen slik at den peker rett ned. Koble til PC med USB-ledning. Husk å slå på kameralyset. Hent ut 3D-objektet du vil bruke på en side i notebook. Sett kuben på krysset på bakgrunnen. Dokumentkameraet vil nå feste 3D-objektet til kuben. Vi ser en mørk firkant som zoomer inn på blomsten. Man kan nå dreie på kuben for å bevege blomsten. Du kan velge om hånden og kuben skal vises, eller om de skal gjøres usynlige. Trykk og dra her for å gjøre hånden kuben usynlig. Du ser at man fortsatt kan bevege på kuben for å bevege objektet, men nå synes ikke hånden. Ønsker du å zoome, tar du kuben nærmere linsen. Sånn ser det ut på smartboarden. For mer informasjon, se våre nettsider.